President. Forsøk i arbeidslivsfaget ble som kjent startet på ungdomstrinnet høsten 2009. Og NOVA har senere gjennomført en evaluering. Faget er godt likt av både elever og lærere. Og samtidig viser evalueringen at elevene uttrykker at arbeidslivsfaget ikke har hatt noe å si for deres skolemotivasjon. Læreren på sin side mener at elevens motivasjon i andre skolefag er bedre, og at faget har gitt eleven større innsikt med hensyn til valg av videregående utdanning. Høyre støtter derfor at regjeringen nå vil gjøre faget til et permanent tilbud innenfor valgfag på ungdomstrinnet fra høsten 2015, og dette viser at regjeringspartiene anerkjenner fagets potensial, muligheter og faglig utviklingsrom. Samtidig så er vi opptatt av at den enkelte skole er den som kjenner situasjonen best. Og det er derfor den enkelte skole som best er å avgjøre hvilke språklige fordypningsfag skolen skal tilby, og om den i tillegg skal tilby arbeidslivsfaget. President, det er viktig at skolen selv har handlingsrom til å ivareta fagets innhold og gjennomføring. Gode språkkunnskaper spiller en viktig rolle for skoleelever. Gode språkkunnskaper gir elevene bedre resultater også i andre skolefag. De øker mulighetene for å ta videre utdanning, og elevene blir mer attraktive i arbeidslivet. Siden etterspørselen etter flerspråklig arbeidskraft er økende. Dagens undervisningstilbud innebærer at elever som ikke er nok motivert eller mangler tilstrekkelige ferdigheter til å ta et annet fremmedspråk, kan velge norsk eller engelsk fordypning i stedet. Og snart vil også elevene i tillegg kunne velge å ta fordypning i matematikk eller arbeidslivsfag der det her tilbys, fremfor et annet fremmedspråk. Dermed får elevene valgfrihet, og da er også valgfriheten ivaretatt. Dersom en elev ønsker å gå på studiespesialiserende og ikke har et annet fremmedspråk fra ungdomsskolen, må eleven velge det språket vedkommende ikke hadde på ungdomsskolen fremfor andre programfag i videregående skole. Det vil si et år ekstra med språk, noe å si tilsvarende reduserte timer i et programfag. Og dette gir eleven mindre valgfrihet på videregående studiespesialisering enn de som har annet fremmedspråk fra ungdomsskolen. Mestring av norsk, engelsk og et annet fremmedspråk i tillegg er av stor betydning for den enkelte elev, samtidig som elever i ungdomsskolen må ha gode alternative valg til erstatning fra annet fremmedspråk. President, jeg mener dette blir godt ivaretatt i dagens tilbud, og de kommende endringene bidrar til en enda bedre situasjon for elevene. Det blir viktig å legge til rette for en mer praktisk opplæring i ungdomsskolen, blant annet gjennom praksisretting av undervisningsfagene og lokal frihet til å etablere valgfag. Skolen og lærerne kjenner sine elevers behov best, og må derfor få større frihet til å lage egne valgfag tilpasset elevens behov og ønsker. Takk.